I Oslo begynte feiringen av 1. mai-dagen med ungdommens innmarsj og flaggparade på Youngstorget. I år ble flagget heist på toppen av det nye Folkets hus, et nytt markant trekk i bildet av denne kjente og tradisjonsrike plassen. Kurt Mosbach holdt en kort appell og hyllet det røde flagg som samlingsmerke for arbeiderklassen i alle land. Etter flaggappellen var det bekransning av det store pionermonumentet på Youngstorget. Ut på formiddagen samlet så deltakerne i det store demonstrasjonstoget seg på Rådhusplassen. Det var en solfylt 1. mai-dag i hovedstaden, men kjølig på grunn av den friske nordavinden som ikke gjorde oppgaven så helt lett for alle dem som skulle bære faner og flagg og plakater. Med ridende politi, stor flaggborg og musikk i spissen, satte demonstrasjonstoget seg i bevegelse gjennom gatene på vei til Youngstorget. Første pulje var et historisk innslag med arbeiderveteraner samlet under transparanter som minnet om arbeiderbevegelsens store merkesaker opp gjennom årene. Etter marsjen opp Karl Johan, over Stortorget og bort Torggata, toget demonstrantene inn på Youngstorget, som var et eneste tett folkehav da statsminister Einar Gerhardsen gikk opp på talerstolen for å holde talen for dagen. Mottoet for denne 1. mai-dagen var solidaritet med verdens fattige folk. Statsministeren kom også inn på fellesmarkedet og den rådgivende folkeavstemning, og folkeflertallets vilje får vi alle bøye oss for, sa statsministeren. Ellers understreket han at skal arbeiderbevegelsen kunne løse sine oppgaver i en brytings- og nyskapingstid, må den være sterk og stå samlet.